og kom til Daniel. Simen, og i dag er det del 1 av Ellen & Bendy-turneringen vår som vi skal arrangere i vår egen hall. Og nå skal vi oppe og ordne oppe i hallen. Og gjøre klart til i morgen. Det skal vi, vet du. Ja. Og vi gleder oss sinnssykt til i morgen, men det gøyeste blir i dag. Skal vi ha pizza og kose oss der, vet du. Det gøyeste for meg er i morgen, hvertfall. Ja, det er i morgen, da. Men det som er viktigst, eller det som tar lengst tid, er å gjøre klart til køppen. Køppen tar jo kortest tid. Mm-hmm. Så, ja, hadde ikke vært for at vi hadde gjort klart noe, hadde det ikke blitt noe køpp. Så da ses vi der! Ja, det gjør vi! Har du også sånn tegning i deg? Ja, sånn som prøvde som Dennis brukte. Ja. Vi sa at ikke de visste at det var. Ja, da er vi ferdig med dag 1. Ja. Da går vi til dag 2. Da ses vi i neste episode. Ja, ha det bra. I neste del. Ja.